Ja. Jeg har begynt å spille mer. Og det ser vi helt, vi får rytmen I spillet hele veien, vite hvor vi har motstandere og medspillere våre, sånn at vi bare kan spille og gå, og da flyter det rundt. Etter hvert så klarer man å se sånn her, det var ganske trangt, veldig mange spillere, og det gjorde litt bevisst for at det skulle være litt vanskelig. For jeg så at dere har gode ferdigheter, dere ligger på et høyt nivå, da kan vi presse den opp og gjøre det litt vanskeligere. Det så allerede på de gode øvelsene innledningsvis, hvor dere var til stede med blikkene deres, og oppfattet hva som skjedde. Så hadde vi nettopp det som vi jobbet med innledningsvis, hvor det rom, og gode eksempler her på at vi ventet I rom, og var I forkant av situasjonen. Veldig gøy å se på dere.